NFF e-fotball en aktivitet tilpasset alle som elsker fotball. Vårt formål å forlenge den tradisjonelle fotballbanen over til den digitale. Vi vil skape muligheter for alle, for spillere, klubber, for krets og for publikum. Derfor lanserer vi denne sesongen et helt nytt Norgesmesterskap, fylt med glede, drømmer og fellesskap. Dette NM i e-fotball 2021. Før selve finalen i Norgesmesterskapet kan starte, skjer kvalifiseringen i to faser. Først sesongoppkjøring, og så kretsmesterskap. I sesongoppkjøringen finner hver klubb de spillerne som skal representere klubben videre. Det opp til klubben selv hvordan uttaket skal foregå, og hvor mange spillere som registreres. Deretter starter kretsmesterskapene, hvor klubbene møtes til oppgjør i gruppespill og sluttspill. Alle medlemsklubber i NFF kan delta. Lagene må stille med minimum 2 og maks 4 spillere til hvert enkelt oppgjør, som består av 3 kamper i følgende formater. 2 mot 2, 1 mot 1 og 2 mot 2. I gruppespill deles det ut 3 poeng for seier, 1 poeng for uavgjort og 0 poeng for tap per kamp. I sluttspill er det kun seier som teller, så her kan det bli både ekstraomganger og straffesparkkonkurranser, og det laget som best av 3 kamper vinner oppgjøret. Etter denne fasen står vi igjen med 18 kretsmestere. Disse, sammen med de 14 beste lagene fra E-serien, går videre til selve Norgesmesterskapet. Her vil lagene trekkes inn i 8 grupper med 4 lag i hver gruppe. Og etter fullført gruppespill går de 2 beste lagene videre til sluttspillet som foregår på Ullevål stadion i mars 2021. Her møtes Norges 16 beste lag fra topp og bredde til et fyrverkeri av et sluttspill, før vi står igjen med én Norgesmester i e-fotball 2021. Hvis du vil være med på moroa, så tar du kontakt med din lokale fotballklubb og hjelper de i gang. Full oversikt over hvilke klubber som allerede påmeldt og annen nyttig informasjon finner du på efotball.no.